Det er Finland. Suomi, Finland. Suomi er det finsk for Finland. Er det ikke bare etter film? Det er Frans. Og så er det nummer 13. Eva. Armenia. Johanna. Jeg vet ikke på norsk, det er riktig. Østerrike. Ja, det er riktig. Da fikk alle uttatt gruppe 3. Østerrike på norsk. Austria. Østerrike. Altså Belgia. Nummer 14 kan gruppe 1 ta den, da. Og vi skriver Bulgaria og Belgia. Akkurat vi velger Bulgaria. Ja vel. Bulgaria. Ja, da får alle riktig. Bulgaria. Og den nummer 15 er ganske vanskelig. Har dere noe der også?